I Storfjord så levde vi tidligere av mange sysleri, som i alle fall professor Ragnar Nilsen ved Universitetet i Tromsø. Men nå skal vi leve av å produsere strøm og hydrogen og ha batterifabrikker og datasenter på hvert et nes. Hva synes du om en sånn utvikling? Jeg tror vi trenger mange nye grønne arbeidsplasser, så det er viktig. Men jeg tror jo at man skal være litt tilbakeholdende med å tenke at liksom man skal gjøre dette på alle nes, og at alle disse prosjektene som blir solgt inn, det er ikke alt som det er like mye substans i. Da. Så det tenker jeg at det er viktig for alle lokalsamfunn, og særlig Storfjord, å tenke igjennom hva er det man ønsker, og hva er det som er realistisk å få på plass her. Og så mener jeg at vi skal tilbake igjen til å leve av mange sysleri. Vi skal ta vare på ressursene, vi skal sørge for at de ressursene som er i området her, blir håndtert her og blir gå inn i kretsløpet igjen. Ja. Nå har jeg lest at å produsere hydrogen, det er et stort energitap fra vindmøller eller vannkraftverket til hydrogen. Hvorfor er det så lurt å produsere hydrogen og ikke vann? De mener at det kan produseres hydrogen i Norge, og at noe av det er det et marked for i for eksempel i Tyskland, som er veldig utsatt av hydrogen. Men den dummeste måten å gjøre det på er jo å lage om til brenselceller. Du kan gjøre det på veldig mange andre smarte måter hvor du får mye mindre energitap. Og det kan du gjøre nettopp med å koble det til lokale ressurser. For eksempel, det kan være skogsavfall. Så jeg mener jo disse tingene kan vi gjøre i liten skala, lokalt, som også kan løse lokale problemer. Og rett og slett for å... Det vi skal gjøre er jo å bli kvitt olje og gass som den store energikilden, for det varmer opp jordkloden vår. Og da mener jeg sånne desentraliserte løsninger kan være verdt å se på. Nå satses jo veldig på elbiler og batteridrevne fartøy. Men hvor realistisk er det i en global sammenheng? Vi har jo vannkraft og kan produsere batterier også. Men hva med resten av verden? Hvor skal de hente strømmen fra? Nei, det er jo selvfølgelig veldig mange forskjellige løsninger. Jeg tror ikke at vi finner én stor ting. Det er verken liksom hydrogen, eller batterier, eller vindkraft, eller solceller. Man trenger veldig mange forskjellige løsninger. Man trenger småskala løsninger. Og så tror jeg at elbilen, altså det viktigste vi gjør når vi bytter ut bensinbil med elbil, er at vi sparer 2/3 av energien. Så det er mye mer energieffektivitet i en sånn bil. Så det, den omstillingen kan jo gå veldig fort, og den går... Norge har vært en pioner, men nå kommer jo resten av verden også etter. Så det som er viktig er at når man velger de løsningene, så velger man de smarte og minst sløsende løsningene, sånn at vi faktisk får et sirkulært system, hvor vi også ser på hvordan vi kan ta ned ressursforbruket. Vi kan rett og slett ikke fortsette å øke forbruket vårt til evig tid på en begrenset klode. Nei. Nå har jeg forstått det slik at MDG er for vindkraft på sjøen, eller på havet, men ikke på land. Hvorfor er det fornuftig å bygge vindkraft på havet? Vi sier ikke nei til alt på land, men vi sier nei i reinbeiteområder, vi sier nei i sårbar natur, i store friluftsområder, og vi er nok tilhengere av de mindre lokalbaserte vindmøllene. Og til havs så mener vi at det går an å bygge stort, men da må det gjøres ordentlig. Og vi synes at det er helt vanvittig at ikke regjeringen har satt i gang et kartleggingsprogram for å finne ut hvor er det fugletrekkene, hvor er de verdifulle områdene til havs. For de må vi også ta vare på. Så det er jo ikke noe ukritisk at vi skal pelme opp havvindmøller overalt, men vi må begynne å gjøre den kartleggingen som gjør at vi kan gjøre det på en forsvarlig måte. Ja, og til slutt, nå er det jo et kappløp etter ressurser til å bygge vindmøller og solcellepaneler. Jeg leste nettopp at sølv som vi behøver til solceller tar slutt om 20-22 år. Skal vi utvide gruvedrift også til å gjelde havet og havbunnen? Definitivt ikke, og det trenger ikke. Vi må bytte ut de mineralene som er hvor det er få, og så finne bedre teknologiske løsninger. Det har vi klart veldig ofte. Men det å gå løs på havbunnen vår, det er så risikabelt at det er vi i Miljøpartiet De Grønne veldig imot. Nå har du allerede sagt at vindmøller i reindriftsområdet ikke er aktuelt.
Nå kjører jo Troms Kraft og Ymbe på med vindmøller akkurat i reinbeiteområdet. Hva synes du om det? Nei, jeg bare lurer på, liksom, har ikke de lært? Altså, Fosendommen er krystallklar. Så dette mener jeg er, de kunne spart seg den jobben, og så må de gjerne finne områder hvor det ikke er konflikt. Men da kan de ikke bygge kjempesvære installasjoner og tenke at de skal gjøre det i sårbar natur. Det burde de legge til side. Dere var litt inne på her på møtet om arbeidsplasser og vekstfilosofi. Men hvordan er det mulig å komme bort fra den filosofien at vi stadig skal produsere mer og konsumere mer? Nei, du kan jo spørre det motsatte spørsmålet. Hvordan i verden skal vi klare å få det til når vi allerede har overskredet så mange av naturens tålegrenser? Altså, vi har sluppet ut for mye CO2, vi bygger ned natur i stor skala, og vi pøser både fjordene og havene våre fulle med miljøgifter og andre ting som vi må slutte med. Så vi har ikke noe valg. Vi må rett og slett begynne å oppføre oss mye smartere og tenke mye mer nøkternt og nøysomhet og klare å lage en økonomi som ikke ødelegger naturen vår.